faen gjør du her? Ja, faen det du driver med? Jeg stiller deg et spørsmål. Hva faen gjør du her? Dritt i da. Jævla drittunge! Hva faen det du tenker på? Å, kom igjen da. Det alt? Tåler du ikke mer enn det? Drittunge. Vi stikker av, gutta. Herregud, hva det som skjedde med deg da? Jeg falt. Du falt? Ja. Mats, jeg kan ikke hjelpe deg hvis ikke du snakker til meg. Kom og sette deg her da. Det vondt. Mamma? Ja? Kan jeg ta med sjokolademelken? Ja, jeg har klart det. Takk.
Ha det, mamma. Mat? Ja? Har du fått i deg noe frokost? Ja. Ok, ha det, vennen min. Ha det. Jeg synes ikke Andreas er bedre enn Brygården. Faen i helvete! Hun er dritt! Drittunge! På kjeft! Drittunge! Ta han, sekken! Bare tøm alt! Bare tøm det ut! Bare palm alt i elva, tøm hele driten! Faen! Din lille dritt! Now
now.